Det vi skal gjøre nå å gå ut I løypa og treffe en del av de frivillige som løypemannskapene som passer på at ting går fortsatt som det skal I løypa. Og så skal vi treffe en del av publikum som også ute I marka for å følge med på tremila som I dag. Så det blir morsomt. Hei, hei, hei! I dag blir det bra! Det fra Bekkelaget hele gjengen? Bekkelaget hele gjengen. Hei, hyggelig. Så vi har 50% flere I dag, for det så stort trøkk. Ja, og I morgen kanskje. Så den zonen her 600 meter, og vi 30 stykker. Hva blir det? Det blir rask overregning. Ja, 2 meter på hver. Du dårlig overregning, altså. Hvem det som vinner da, I dag og I morgen? Bjørge vinner med det. Ja, det var litt defensivt, var ikke det? I morgen da? Heller, ja. Det var det jeg tenkte. Som vært der I 15 timer hver eneste dag, så man blir slitne. Men da det greit at det over også, på en måte. Ja da, men nå det da kapo, nå skal vi ha det gøy, nå skal vi ha fest. Ja, det fantastisk I dag da. Får litt energi av hver og alle menneskene. Hei! Hei, Norge! Jeg kommer fra Tyskland. Og har meldt meg frivillig selvfølgelig, som mange andre som kommer fra utland. Fordi det gøy å være med her. Du treffer mange hyggelige mennesker. Både publikummer og de du jobber sammen med. Og føler at du med og bidrar til et fellesskap og at dette blir et flott arrangement. Hvorfor meldte du deg som frivillig? Det fordi at jeg nå har blitt pensjonist og vil gjøre noe helt annet enn det jeg har gjort I 40 år. Derfor jeg opplever dette her på nært hold. Det kjempefint. Fantastisk god stemning her ute og utrolig gøy at 2200 tar seg fri. Fra jobb og alt det andre de holder på med I 11 dager for å være med som frivillig her I Kollen. Det en kjempeinnsats fra tidlig morgen til sene kvelder og positive og har masse energi. Det skikkelig gøy å se og få lov til å være med på. Det kjempebra. Jeg storkoser meg. Folk kjempehyggelige og fint vær har vi også. Egentlig veldig bra.